Hei, folkens! Supercare! Og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi på Ensemuseet, og vi har med Bjørn her. Malte, hallo! Hallo! Hvordan går det? Nei, jeg er spent da, spent. Vi skal gjøre noen greier. Ja, vi skal alltid gjøre noen greier når vi er her sånn. Så, det jeg har et lite ønske om å gjøre er å gå og legge meg først, siden det er mørkt ute. Det liker vi ikke. Det der var jeg hørte den lyden. Ja, når du går og legger deg, så kommer det sånn litt. Noen skummel lyd er jo ja. Skrekkspillet er tilbake med en gang her. Skrekkspillet er tilbake. Men vi kommer til å gå tom for mat etter hvert. Vi kommer til å gå tom for strøm etter hvert. Og vi kommer generelt til å få problemer. Og for å unngå det, så tror jeg vi burde se på å lage en farming station. Har du lyst til å søke opp den? Farming station ordner det, vet du. Da går vi ned her. Der, søker. Farming. Det er forskjellig, jeg vet ikke. Farming turtle, det var ikke det vi skulle ha. Nei. Der er farming station. Ja. Da må vi ha litt av hvert. Da må vi ha litt av hvert, skjønner du. Og det der er dyre greier. Vi har jo heldigvis diamant, da vi klarer å ha en diamond hoe. Har vi diamant? Ja, det har vi. Har vi ikke det? Ja. Så, det å lage en diamond hoe er ikke noe problem. Det som er problem er å lage en C-Logic controller, pulsating crystal, electrical steel, og så videre. Ja, maskinchassis er jo jeg ganske god på å lage nå. Ja. Det er egentlig ikke noe. Ja, ok. Du kan ta og lage en maskinchassis, du. Ok. Siden nå er du skrytig. Så da kan du ta og gjøre det, så kan jeg ta og gå ned på electrical steel. Ikke noe problem, men jeg er allerede... Nei, jeg har iron bars på meg. Der er vi heldige, vet du. Er vi heldige der? Kjempeheldig. Vi ser her. Ok, vi mangler noe. Da skal jeg finne til at jeg skal troubleshoot det her. Ja, gjør det du. Jeg lurer på om jeg er nødt til å ta og løpe en liten tur, ja. Jeg er nødt til å skaffe meg litt sand. And? Du har vel ikke noe rubber by any chance? Rubber wood jo, jeg hadde et par. Nei, det er ikke bra. Åh, det går ikke an å smelte om rubber wood til rubber, altså. Nei, jeg bare går og henter sand, ja. Ja, dårlig. Du har allerede laget maskinplass igjen, da. Har du det? Sør noe der, hva skal jeg gjøre nå? Bare legge meg og sove igjen, da, til du er klar. Nei. Da kan du ta og... Skal vi se... Ta og lage en diamond hoe, da. Diamond hoe. Jeg husker hvordan man gjør det, da. Ja. Vi trenger ender pearl. Ender pearl? Det er jo veldig lett å få tak i, da. Her, du. Ja, er det det? Vi sier to manner mot en eller annen sånn der beist-greie. Du trenger ikke to manner, den kan du solo. Ja, jeg ble nesten rekt sist da. Ja, men det er jo fordi du ikke vet helt hvordan du slåss mot den her nå, tenker jeg. Nå kommer du til å bli overrasket, for dette kan jeg. Du ser den ikke i øya, du ser den på beina, så bare... Ja. Stemmer det? Ja. Hvorfor gjorde ikke du det da? Nei, men det var det jeg gjorde, vet du. Jeg løfte mot noe sånn på beina en gang, og da bare tok en syk hard bakvenn på meg, så jeg mistet i pusten, vet du. Du mistet pusten, ja. Ja. Ja, nei, det er ikke bare, skjønner du. Det er faktisk ikke bare. Men nå har jeg tatt og hentet litt sand, og så skal vi ta og putte det inn i pulveriseren, og så skal vi se om vi får noe silikon ut av det. Hvordan er det du får pulsating iron nuggets, da? Da trenger vi Ender Eye, som da smelter sammen med iron, og så deler vi den iron opp i nuggets. Må vi bare gå og leite etterpå da, etter Ender Horn. Jupp. Nå har vi et lite problem. Nei, vi kan bruke de segnene også. Ok, bra. Vi har ikke et problem. Gudleggende, pass på han der. Det er hva som skjer innen den segmilen nå. Det ryker, tenker du på? Eller innen? Ja. Silikon, ja. Får vi det vi skal ha? Får vi det jeg spurte etter? Gummi, ja, ikke sant? Ja, så det er silikon. Det er kjempebra. Hvor mye er det du trenger, da? Holder sikkert det der. Det er det du som vet. Det var jo så lett å få tak i at det var jo null stress. Ok, så da trenger vi coal dust. Det kan vi skaffe. Her skal vi se. Nå skal jeg vise alt dette her. Jeg bare, vi må ha coal dust. Ja, da må vi bare ta coal inn i en greie her sånn, og så ordner han resten. Ja. Det er inn. Pulverize coal.
Så det er jo ikke så vanskelig, sant? Nei, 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 det er så lett at det. En ting du kan ta og prøve å se er om du klarer å lage en slice and splice. Slice and splice. Bare skriv slice. Slice? Slice. Slice and splice, ja. Og enda en maskinsjassi, da tror jeg ikke vi har nok til, altså. Har vi ikke det? Det var ganske fire iron bars og fire vanlige. Har jeg nok bars? Og jeg har fire i baggen, fysert! Vi må ha iron bars, da har vi det. Jeg trenger fire iron bars. Jeg har det 8 på meg. Nei, 18 mener jeg. Du skal ha 4? Ja. Da skal jeg prøve å splitte opp her nå. Nei, trykk på Q 4 ganger, det går mye fortere. 1, 2, 3, 4. Å ja, sånn ja, ok, bra. Du prøver å splitte. Det er så lett, vet du. Det er så lett. Jeg trykker på Q 4 ganger. Trykk på Q'a da! Trykk okay, på nå. Q'a! Du aldri, det er ferdig. Ja, herregud, det er så lett nå. Nå er jeg 2 maskinsjassi på meg forresten. Kjempebra. Ta og lag en diamond pickaxe, du. Men det tror jeg ikke vi har... Jo da, herregud, du husker det her, ja. Ja da. Siden vi er nemlig nødt til å farme litt obsidian. Do you know what that is? Det er sånn du lager den portalen med, det. Jep. Jeg har obsidian tine her da, og totem. Så trenger vi det, eller? Nei, det hjelper ingenting. Og du sa det går an å aktivere, det går an. Hva da? Du prater om det ikke an å aktivere disse greiene her. Ja, ja, ja. Er det... Si det da, far! Si det da. Alt går an. Og jeg må spise litt råd. Umulig, ta bare litt lengre tid. Ok. Hvor er det lavatårnet igjen da? Lavatårnet? Og der er det kommet fra? Ja, jeg ser vi har litt lava rundt oss. Så vi må ta en bøtte med vann. Har du laget en diamond pickaxe nå? Ja, skal du ha den? Ja. Så kan jeg gå på en liten adventure og skaffe det. Så kan du egentlig gå på en... liten adventure selv. Jeg har lyst til å sjekke ut det der stedet hvor jeg holder på å miste livet. Eller bli med meg du, bli med meg du. Ok, far. Da løper du. Der skal vi... Ok. Litt fortere. Der, ja. Eller vi skal ikke gå dit. Det er ikke vits. Det er ikke vits å gå der. Vi går her. Nå skal vi prøve å ta mat sammen. Du kan ikke spise sopp, tror jeg vi pratet om sist. Ikke sant? Nei, nei, det er litt, det er ikke vits å ha med sopp. Men liksom frukt og kjøtt, liksom. Ja, kjøtt er best. Herregud. Frukt blir du fort sulten av igjen. Jeg er jo... Du har fortsatt lite mat, ikke sant? Ja, vi har ikke masse mat. Det må vi ordne, kompis. Ja, det er en utfordring, det der med mat, altså. Altså, hadde vi bare giddig, så har vi jo 3000 kuler i det der røde området, så vi kan gå og bare ta atombombe på den og sånn, da. Ja, det høres veldig bra ut. Det høres miljøvennlig ut. Må jeg tenke på miljøet, da. Hæ? Ja, men, ikke sant? Åh, okay, da. Det går jo å holde på sånn. Ja, men siden vi skal tenke på miljøet, da får vi gå og ta den med kniv i stedet for. En og en. En liten sånn sløv smørkniv, da, vet du. Sløv smørkniv. Nå spiser jeg her, for det der råttende kjøttet, det blir borte med en gang den jeg spiser. Ja, se her nå. Nå skal vi lage obsidien. Vet du hvordan du gjør det? Du tar vann på lavaen, ja. Lava som er stille. Og hvis den renner, så går det... Hva skal man si? Ja, hvis den renner, så blir det kobbelstånd. Da tar jeg bare et par griser, mens jeg. Gjør det, ja. Eller kappe gress også, da, fordi... Nei! Ok, bra. Ja. Det har vært fælt sånn at dette er lava. Så skal jeg prøve å få tak i... Obsidian, ja, da. Det er jo... Siden vi må nemlig lage en Ender Portal, da. Portal? Nether Portal, mener jeg. Oh. Yes, sir! Det er stilig. Du trenger et tiny gravel ore, eller? Tin gravel ore, gravel ore. Ikke tiny. Jeg trenger en rosa blomst. Tiny gravel. Jeg vet ikke hvor mye vi skal bygge etter. Jeg må jo ha noe å sette foran hver sånn der ting vi bygger. Nei, altså, vi trenger ikke så mye gravel ore. Eller jo, hvis du finner gravel ore, så er det fint å ta med det. Da tar jeg med det. Jeg har spade her nå. Jeg venter på deg uansett, så. Ja.
Ålefar, vet du. Jeg driver og miner for herre livet jeg nå, altså. Ja, det håper jeg. Nå har jeg laget pickaxen, da får du gjøre noe jobb også. Slå når du surer litt. Ja. Jeg så det var ingen som klarte å gjette på kommentarer enda for hva det betyr. Er det ikke? Nei. Er det ingen som har klart å gjette hva navnet ditt betyr? Jeg har finnet på noe kreativt. Veldig nære, veldig nære var det en. Hva var det? Ja, du kan ikke si hva det er uansett. Men, no. Skal vi ta 10 eller 12 blokker? 12. 12 blokker. Ja, det har vært i 10, det. Ja, det blir 10. Ja, hva er det der? Nei, vi tar 12. Blitt. Jeg er sikker på lavaen. Jeg tror det var en gris som teleporterte eller noe sånt. Det var noen... En gris som teleporterte? Og det er Enderman her borte. Er det det? Rett bak deg, så kan vi ta han. Ja, la oss ta han. Jeg skal bare få den ned. Her. Der er den, ja. Ok, du må løpe sånn her, da. Og så må du bare gjette hvor han er. Vi slår samtidig. Åh, jeg tok den, ass. All me. Mm. Ikke noe ender på, da. Nei, ikke. Jo, her ligger du her. Åh, nice! Skal vi se, hvor mange enderpearls trenger vi? Det er et godt spørsmål. How many enderpearls do we need? Og det googler du nå. Vi trenger 2. Men hvordan var det du sjekket det nå? Var det du liksom bare... Jeg regnet. Jo. Herregud, hvordan klarer du det? Jo, siden en enderpearl kommer til å gi oss 9 nuggets, og vi trenger 16. Derfor skjønner jeg at vi trenger 2 enderpearls. Åh, faen! Ja! Kommer det? Oi, hva er det han her for da? Han har sånn der hatt og briller den der. Hatt og briller? Ja! Hat unlocked. Åh, vi kan jo se på kartet hvor det er endermans da. Enderman. Skal vi se, hva er det han så ut som den der greia der? Jeg tror du skjønner det. Ja, det var det. Kommer det? Zombie her. Jeg tar han. Bra. Du kan følge etter meg. Low challenge. Ja. Ok, jeg må spise litt, ja. Jeg hadde 2,5 greier. Åh, de dropper sånne her snill greier. Jeg vet ikke om jeg fikk det, men jeg er bagga fulle. Ok, da hopper jeg her nå og kaster ut en mystical brown flower her. Ja. Prioriteringen. Det var ofte. Åh, det var fin liten blomst. Jo, YOLO er det YOLO, du. Ok. Oi, herregud, halvt hjerte. Et halvt hjerte igjen? Et halvt, oi, ok, vent litt da. Herregud, hvis det er noen nyser du siden av meg nå, så dør jeg. Ah, fy fader. Skal vi se. Fikk jeg... Fikk jeg enderpearl nå? Løp ut av meg, da! Oh my god. Ja, det er ikke noe stress her. Hæ? Jeg er nesten død, jo. Jeg får jo ikke noe liv. Du må spise han. Jeg har gjort det, men nå får jeg ta den der fine du ga til meg, da. Ja, du kommer ikke til å heale med rotten flesh. Jo, heale er 2 hjerter så langt. Ja. Her er det masse griser du ble tatt. Hva skjedde der? Er det tål... Åh! Ok. Du, jeg fikk sånn follow-lyd. Det er noen som follower deg. Du er ikke live nå. Nei, jeg er ikke live. Jeg er faktisk ikke live. Det står recording. Bra. Det er så teit når jeg trykker på feil knapp, så går jeg live i stedet for å recorde. Det er skikkelig teit. Hvis jeg driver og leiter etter flere endermen. Ja, men det er jo greit nå når det er natta. Vi er ute og koser oss. Jeg henter kjøtt og litt greier. Der har vi lavafjellet også. Jeg har deg, far! Det er bra, det. Ja, det er jo mot... Å, det er sev! Det er sev! Mot vårt hjem. Vi skulle da leite etter det. Hva var det jeg hørte der? Oi! Han er farlig. Å, den der må du ikke slå på. Det var den som eide meg sist. Jeg vet det. Et slag og skjorta var... Men han beskytter oss. Ja, men du kunne jo få lov til å ta han for det. Nei. Han skal ikke drepes. Han beskytter. Two-faced. Han beskytter oss, han. Åh...
Hvorfor er det ikke flere endemenn rundt her, da? Hvorfor er det ikke flere endemenn rundt der? Hvorfor er det ikke flere endemenn rundt der? Ja, ja. Yeah, you better run, boy. Hvor skal vi lage portalen henne? Unne... Nei, altså, jeg her sånn, hvis jeg hadde tatt en sidelengs bort over her sånn, veldig blomstret dine, hadde vært litt stille, ja. Men bråker ikke den veldig mye, når jeg tenker meg om. Jo. Og da vi dropper jo han der, da. Vi kan ha ved siden av tiny-greiene jeg har laget, vet du. Ja, da? Å, det er en sånn flow-hat her. Du kan få. Det kan være like kule. Du kunne far. Nei. Du kunne. Skal vi putte den inne nede, eller der oppe? Her liksom, ved siden av. Kanskje går den å bruke disse her tegnsene? Er det tre hits med steinsverd, eller? Nei, er det kanskje fire? Hva som skjer, Bjørn? Nei, det var bare telefonlaget lyd. Telefonlaget lyd, ja. Der ja. Sånn. Har du lyst til å tenne på? Da må du gi meg en sånn der... Du klarer å lage en flinten stil selv. Da må jeg sjekke det da, flint. Ok, flint og iron ingot. Men vi har vel ikke flint, har vi det? Jo. Nei, jo da! Men så er jeg bagget full da, for jeg tar offeren med en blomst her. Offeren. Nå trenger jeg sikkert ikke å være i den her, men nå er jeg det. Og så var det jeg fikk ut bare én igjen. Jeg vil ha... Ok da, jeg gjør... Nei! Jeg lurer på om jeg kanskje burde ned og skaffe meg en diamant til, jeg. Diamant til hva? Det skal jeg tenne på, da. Ja. Og så går du inn i Nether, og så skaffer du... Og så skaffer du... Ja, ja, du må det. Det er livsfallig, da. Nei, nei. Og så skaffer du deg... Der, ja. Sånn der en soul sand. Skaff det, ok? Sånn der, ja. Jeg bare sjekker ut før jeg går direkte i døden her. Green glow shroom, det var litt kult. Å, disse her lydene av portene, altså. Åh, var det ikke mer diamanter? Det er litt dumt at jeg har så lite steiner på meg, i tilfelle jeg blir støkk et eller annet sted her. Er du redd for det, Bjørn? Ja, jeg vil ikke dø, far! Nei, men du gjør jo ikke det! Gravestone? Fy faen, altså, det her er jo døden, da! Nei, det er jo ikke det! Agli! Nei, det er jo ikke det! Men det var jo kul, dette her shroom-greiene, da. Ok, soul sand. Dette er netherrack, det er ikke riktig. Det er den der som slår deg, denne riken. Ja. Det er den du skal ha. De grisevennene er snille nå foreløpig, ikke sant? Ja, ikke slå på dem. Da blir de sure på deg forever. Det er masse flesh på bakken her. Går det an å spise det? Jeg vet ikke. Det heter flesh. Jeg må sjekke. Ender du med å dø? Ja. Chunk og flesh. Det går ikke an. Kanskje må koke den. Kanskje. Large bone segment. Herregud, altså. Oi, det går jo ting vei bortover her også. Det er mye veier her nede, altså. Det er så søt lyd av sand, far! Nei! Ok, jeg får ta og stikke opp igjen. Jeg har skaffet den diamanten jeg trengte. Hvor mange sånne sandgreier vil du ha? Ta en 20 stykk. Er ikke det greit, da? Jo, jeg må bare ta meg en gravestone her, tenkte jeg. Men da må jeg sikkert løpe, for da klikker du om meg. Må du ta med deg en gravestone? Må vi plante og kose oss? Ok. Det høres litt risikabelt ut. Ja, det gikk fint at de tok ingen baken på meg her foreløpig. Nei. Okay. Nå kommer jeg ut igjen. Åh, skal vi gå til å puste det rolig igjen. Sitt med 3000 i puls, da. Sånn. Da fikk jeg hentet den diamanten. Da har vi det klart. Det blir bra dette, da. Rekt. Takk for det. Det er så mye dritt i baggen min, så er det blomster jeg alltid skal plukke opp. Åh! Hei! Du må ikke ha det, da.
Må jeg ha det? Må ikke ha det. Hvor vil du ha sand, far? Legg det i den nederste kista. Sand. Det er best for deg, du skal bruke det huet jeg puttet foran grillen der nede, for jeg så vi trengte det til å lage den der slice-greia. Jo, vi skal bruke det. Du har tenkt å bruke den? Stakkars! Han skal være en del av det. Ok, så han skal være ved siden av? Ja, han skal være en del av det. Okay, men da er det greit. Kan du nå lage solarium? Solarium. Eller har vi nok gold ingot? 7, og vi trenger hele... Lage solarpen-implementet. Ta disse 5 gull her, sånn. Ok, da, okay, da må du ta noe for meg, da. 5 soulstone. Bare ta en dandelion der. Ja. Hva har du det for meg? Det er viktig å ha, vet du. Og så tar du 5 soulstone, og så kommer du ned her. 5 soulstone. Du har ikke lært meg at jeg splitter ordentlig. Jeg vil ikke ha med... Ok, jeg vil ta med halvparten, da. Ikke lært meg, altså. Ja, hvis jeg bare har en ut av 30 stykk, hva er det jeg må gjøre da? Da klikker du på den, og så høyreklikker du i baggen. Da kommer du bare igjen? Ok, ok, da er jeg med. Du skal inn i den her. Og så skal du putte gull og solsand. Solsand og gull. Sånn. Da koker det. Oi, nå skjer det noe. Nå koker det. Hva er det her blir for noe? Ja, det finner du ut av veldig, veldig snart. Oh my god! Ja, det er spennende, skjønner du? Ok, glass. Så da har vi snart alt som trengs. Det var en ekstremt tombin måte å lage glass på. Kom det glass? Ja. Nei! Slutt med det. Hvorfor kom det glass? Hva er det egentlig skulle bli, ja? Induction smelter? Nei, alloy smelter. Alloy sånn det. Oi, ok. Men det var ett slag, skjorta var tom. Nå tror jeg det skjer noe. Det var dette blir da. Å, du putter om annerledes, ja. Det skulle du sagt til meg, vet du. Nei, det har jeg ingenting å si. Hvorfor gjør du det sånn da? Det ødelegger litt symmetrien. Nei, det bare er mer sånn. Hvis det blir glass nå, skal jeg knuse det. Ja, det kan du få lov til. Det kan du... Solarium, ja. Eller solarium. Solarium. Jeg tar... Skulle lage 5 stikk? Ja. Det er egentlig greia nå. Nå skal vi også ta og hente det hodet. Vi tar hoen inn i kista. Bra. Jeg klarte også å mikke selve greia her, ja. Bare si faen deg en kiste. Ja, du. Så bra. Ikke noe. Så bra. Nei. Skal vi se. Maskinkjassi inn der. Hvorfor driver du og fjerner ting? Jeg fjerner ingenting, ja. Jeg prøver å bygge. Jeg gjør ingenting. Du har fjernet ting. Nei, faen. Nå putter jeg tilbake. Ok. Du har en skje... Jeg har prøvd å bygge med å trykke på den her spørsmålstegnen. Ja, kan du legge tilbake det du har fjernet, da? Sånn. Og det er en skiver her også, i hvert fall. Ja, du tok de tingene. En skiver. Er ikke det det heter? Der har jeg puttet inn rubberbunnen, ja. Nei, snart da. Det er en sånn mystical orange flower her, da. Nei. Nå skal du få lov til å lage... En slice-greie. Bare si for at jeg kan lage den. Nå? Nå, det gikk ikke. Det er noe å dritte ut med. Har vi nok solariumet? Du har sikkert en på deg. Ja, det burde gå fint hvis jeg hadde hatt det. Men nei, jeg har ingen på meg. Det ligger bare 4 i kiste. Men... Du puttet 5 gull der, gjorde du ikke det? Jeg puttet alt, sånn, og de ble ikke borte når du laget glass, da. Nei, never mind, det har den. Nå er jeg amatøren her, hallo. Ok, bare si fafa, jeg trykker med en gang. Nå. Gikk ikke. Ikke prøve en gang til, da.
Der, ja. Herlig. Nydelig der. Skal vi se. Da skal vi nemlig lage en C-Logic controller. Ja. Så det vi da kan gjøre, Bjørn, er å plassere den slice and dice'en oppå den maskinen i midten her. I midten, da peker jeg ned på sånn som jeg så du gjorde. Bang. Det funket ikke. Inn i veggen. Bang. Herlig. Og da trenger vi en Iron Ox og en Shears til. Jeg har masse iron på meg, vær så god. Du kan lage det. Og så trenger vi to solarium til. Har du gull, da? Ja. Ja, du er sikker på det, far. Sånn. Og sånn. Og hvis du har lyst til å skaffe et hode til, så hadde det vært kjempefint. Men det er veldig lett å få tak i den der lyset, det har jeg hørt rykter om. Ja. Jeg har helt... drept ganske mange zombier, og det der hodet der tok lang tid, eller altså, det har vært flaks med, tror jeg. Ja, så det er bare å skaffe en til, vet du. Så blir det kjempebra, da. Jeg løper 500 meter til Six Stuff og tar der gangster-farmen. Nei, men... Vi får nok gjøre resten i neste episode, tenker jeg, Bjørn, siden nå begynner tiden å løpe fra oss, dessverre. Tiden går fort, og man har det gøy, far. Ja, den gjør det. Så prosjektet nå er at vi har skaffet electrical steel, vi har en hull, vi har machine chassis, vi trenger en ender pearl, og vi trenger en zombie head. Det der er ikke greit å gjøre. Ok, nå må vi rone her. Nå er jeg fire hjert. 5 hjerter. Ja. Så roene du. Så vi får ta og farme litt støff. Vi trenger å ta masse zombier, og vi trenger å ta Enderman. Ja. Og så kommer vi til å få laget en farming station, og jeg har lyst til å lage et eller annet kult med den farming station. Sånn, som gjør at vi får evig mat og evig strøm. Det er målet mitt. Høres ikke det bra ut? Evig mat og evig strøm? Yes, i hvert fall evig mat, for det der er rått. Kjøtt jeg må drive og spise på en tid, det er ikke greit. Da plukker du opp greit, mat fra denne her, da. Altså, det er ikke leik! Ja, da tar jeg de 8 der nå, da har jeg 9 på meg. Ja. Jeg går til å et eller annet sted og miste de, vet du. Det er ikke leik! Det er det. Ja, jeg må prøve en ting til før... Funk of Flesh. Det er ikke leik. Nei. Nei, det gikk ikke an å gjøre noe med den. Gikk det ikke? Da kan jeg. Nei, denne her greia her, ikke sant? Kjøttklumpen, det var sånn kjøttgulv inne i greia der. Ja. Nei, det er bare tull. Da er jeg bare tull, ja. Au! Så det. Nei, men vi får ta og skru av. Takk for at du ble med, Bjørn. Men følgens. Ja, og tusen hjertelig takk til dere som så på. Det setter jeg utrolig stor pris på. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle du kjenner. Også de du ikke kjenner. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Husk også å sjekke ut sosiale medier her. Forrige videoen her, og en random video der nede. Så ses vi igjen i morgen. Stay også for det, dere, og ha det bra!